fisken. Oi! Lite er mat. Så, er det virkelig, så finnes det så små. Sånn. Så små. Sånn. Er det skjøpte? Ja, se der, ja. Dette så spennende ut. Det er da... Jeg lurer på hva slags type egg det her er. Det er noe som heter vaktelegg. Oh, ja, det var det. Skal du se dem? Jeg må få se dem. Det er kul, du skjønner. For det må jo være noe veldig små... Hva er det for noe? Nei, jeg vet ikke, men det var veldig små plommer da. Har du sett på maka? Oi, oi, oi. Oi, stakkars. Det er bittesmå vaktler. Hva slags egg var det dere ble servert, Omer? Kantene-egg, eller karengegg. Hva var den første bokstaven? Et eller annet egg med K. Jaha, det begynner ikke med K. Og det er ikke K engang? Nei. Nei? Nei. Hva? Det begynner med V. Bakeregg. V. Ja, tampen brenner litt. Vaktegg. Åh, nesten. Vakt, det er ikke vaktegg. Nei. Nei, vaktelegg. Vaktelegg. Ja. Ja.